Nå skal vi over til en av Norges minste kjendiser, nemlig... Mini Jakobsen. I vinter trodde Mini han hadde kjøpt drømmehuset til 2,7 millioner kroner. Men som alt annet i Minis liv var også lykken kort. Og det var i denne idylliske småbyen 2 mil nord for Lillehammer at den lille fotballeksperten valgte å slå seg ned. Jeg har vært på leting etter en bolig utrolig lenge, og når det huset her kom på markedet, så var det bare å slå til. Ja. Mini stortrives i sin nye hjemby. Her har han alt han trenger, rett utenfor døren. Her har vi blant annet frukt og andre ting. Mm-hmm. Slakten ligger her. Ja. Så det er et paradis. Mm. Men en tidlig maidag ble boligdrømmen til et boligmareritt for den lille Salto-kongen. Plutselig var det masse folk utenfor, så tenkte jeg, har de funnet ut at gamle helten Mini har flyttet hit fotballspilleren og skal ta bilder, men det visste seg. Jeg bor jo midt i en fornøyelsespark. Det boligannonsen ikke fortalte var at huset han hadde kjøpt lå midt i fornøyelsesparken Lilleputthammer, og at det i sommermånedene vrimler med skuelystne besøkende utenfor Minis praktvilla. Ja, det er bare å fortsette å gå. Det er ikke en del av parken. Kom igjen, bare fortsette å gå. Hvis jeg skal prøve å gi et lite bilde på det, så jeg føler meg som en bitteliten hamster inni et sånt bittelite bur, og så er det store hamstre som går rundt meg og skal ta bilder av det hele tiden, så det er helt forferdelig. Ja. Så selv om jeg satt opp skilt, men allikevel, de bare fortsetter å komme inn hele tiden. Ja. Her er det et annet skilt. Jeg tenkte kanskje at jeg skulle prøve å få inn litt grann, hvertfall, så jeg har noe å bruke mot kommunen. Nå vil nemlig Mini gå rettens vei for å få satt opp et 8 meter høyt gjerde rundt huset. Ja, skuffelsene har virkelig stått i kø. Til og med det idylliske fiskevannet boligannonsen lovet viste seg å være en bløff. Det er jo helt håpløst å få fisk her. Det er jo unger og mas overalt. Hei, usj, usj! Og det gikk hardt inn på Mini. Alt det boligstyret tok nesten helt knekken på meg, så jeg havna jo i midtlivskrise. Og bare da for å få koblet ut, så måtte jeg kjøpe meg motorsykkel. For på tross av at Mini føler seg grundig lurt av boligannonsen, velger han å fokusere på det positive. Jeg reiser jo ganske mye i jobben min, og jeg har jo toget rett utenfor inngangsdøra, så det er bare helt fantastisk. Kanskje er det håp for Minis boligdrøm, selv om han ikke skulle vinne rettssaken.